Da skal vi over til Nina, altså Signe Nybø. Du jobber ved Norsk institutt for naturforskning, som også er lokalisert her i Trondheim. Du er forskningssjef for avdeling for terrestrisk, er det sånn man sier det? Yes. Naturmangfold, og har hatt ansvaret for det som kalles utvikling av miljødesign for fornybar energi på land, vindparker og ledningenett, for økosystemer, restaurering av natur og naturindeks. Og du har jo vært en kapasitet nasjonalt også, og ble tatt med i Stoltenberg-regjeringens ekspertutvalg, som skulle vurdere verdien av økosystemtjenestene satt ned i 2011. En utrolig god rapport. Takk. Senere så har du ledet regjeringens ekspertråd for økologisk tilstand. Rådet la frem sine anbefalinger for to år siden, eller halvandet år siden, og den legger jo da grunnlaget for å vurdere tilstanden i norsk natur. Og arbeidet med å få implementert dette foregår jo nå. Truer norsk natur nå. Du skal gi eksempler på hvordan man kan gå til verks for å redusere eventuell miljøpåvirkning av ny infrastruktur. For det er jo ikke snakk om at man ikke skal bygge infrastruktur, men hvordan man skal gjøre det, og hvor mye. Og hvordan man da går frem for å på en måte gjøre det mest mulig skånsomt. Også når det gjelder landbaserte vindturbiner og kraftledninger. Hvordan fremskaffe den kunnskapen som trengs? Hvordan dempe miljøpåvirkningen? Og hvilken forskning trenger man fremover? Vær så god. Tusen takk. Ja, takk for invitasjonen. Jeg skal snakke om natur og vindkraft, og er det mulig å unngå at vi lager flere miljøproblemer i iveren for å løse klimautfordringene. Før jeg startet skal jeg ha en slide om Nina, hva Nina er for nå. Vi er et frittstående forskningsinstitutt på linje med SINTEF. Vi har 260 ansatte fordelt på ulike lokasjoner i Norge, og Trondheim er hovedkontoret. Vårt motto er samarbeid og kunnskap for framtidens miljøløsninger. Det betyr altså at vi ønsker å bruke den kunnskapen vi har til å løse miljøproblemene. Ikke bare dokumentere dem, men bidra til løsninger. Hovedkontoret er som sagt i Trondheim. Det ligger på Gløshaugen, og der er jeg da forskningssjef. Så over på dagens tema. Som tidligere nevnt nå, så har verdenssamfunnet vedtatt FNs bærekraftsmål. Det er alt 17 bærekraftsmål, og i dag skal vi omhandle det to ting. Det ene er det her med å få ren energi og redusere klimaendringene. Og det andre, det her å ta vare på naturmangfoldet, livet over vann og livet under vann. Hvordan skal vi klare å få det her til å gå ihop? Og det som er viktig er at tiltak vi gjør for å oppfylle et av de her bærekraftmålene, må ikke gå på bekostning av å oppfylle andre mål. Sånn at hvis vi gjør et klimatiltak, så må vi gjøre tiltak for å hindre effekten av klimatiltakene. Det er kjempedumt. Som jeg håper alle dere har sett, i går eller på mandagen så la FNs naturpanel fram rapporten, den alarmerende rapporten om utviklingen av det biologiske mangfoldet, eller natur i verden. Det var alarmerende. Jeg skal ikke gå inn på hva den sa på globalt nivå, men jeg skal si litt hvordan det går i Norge. Men så er det sånn at i forhold til de her bærekraftmålene, så er det kun klimapanelet og naturpanelet som er opprettet som sånne intermellomstatlige organ for å se på hvordan vi kan løse det her. Så det kommer ikke noen nye overraskelser med nye paneler. Men panelet her har pågått siden 2012 da. Så hva truer artene i Norge? Det vet vi ganske mye om på nasjonalt nivå. Dette er en figur som var laget i 2010, da det rødlista for arter var lagt frem. Den største delen av den sirkelen her er arealendringer, som er den absolutt viktigste årsaken til at vi har en tap av arter eller tap av bestander i Norge. Arealendringer er mange ting. Det er skogbruk, det er opphør av jordbruk, det er infrastruktur, det er vindkraft, det er hyttebygging. Det er masse ting som ligger i den sekken. Så ser dere den nest største sirkelen, det er forurensninger. Og en av de små sirklene der, det er klimaendringer. Per i dag så truer klima i Norge, på fastlands-Norge, relativt få arter. Men utviklingen kommer.
Og vi vet jo at for den nye rødlista kom i 2015, så sier den at endringene er akkurat sånn som før, men klima og fremmede arter har litt større betydning for norsk natur, for negativ utvikling. Og det samme sier da også naturindeksen. Hvordan går det med artene, selve artene da? Der har vi et målesystem som heter Naturindeks for Norge. Den viser utviklingen av arter i forskjellige økosystemer over tid, fra 1990 og frem til i dag. Den er under oppdatering nå, og den viser en ganske stabil utvikling i fjell og litt lavere i skog. Og avstanden mellom den grønne linja som viser utviklingen til artene, og den oransje linja på toppen, den viser litt i grovt sett hvor stor påvirkning vi menneskene har på natur. Altså den naturtilstand. Det er et måleverktøy vi har. Og vi har også kart, der er jo blåere farge, jo bedre tilstand for artene. Så over på miljøløsninger av vindkraft. Nina har jobbet med vindkraft og vannkraft helt siden 80-tallet og har lang erfaring. Skal ta noen highlights på vindkraft og naturmangfold. Jeg skal ikke snakke om befolkningens aksept i dag, men det jobber vi også med. Fuglekollisjoner har vært et stort tema i lang tid. Der har vi forskningsprosjekter som prøver å finne måter og tiltak for å hindre fuglekollisjoner. Vi har prøvd å skremme dem med lyd. Det funket ikke, de blir vant med lyden. Vi har prøvd å skremme dem med ultrafiolett lys, sett på stråling av ultrafiolett lys. Det ser fuglene, men ikke vi. Det funket ikke. Så hadde vi prøvd å male vindturbinene eller rotorbladene med svart, og også stammen på der turbinene. Og der viser seg at fuglene oppdaget det her, og der reduserer faktisk kollisjon både fra rype, havørn og andre fugler. Og det her har Statkraft vært inne og bidratt sterkt til den forskningen. Så vi synes at det her burde blant annet bli tatt i bruk ved nye vindkraftanlegg. Som vi så er landskap og endringer der en stor utfordring i forhold til mangfold. Der vi ser for å prøve å redusere effektene av det, så må vi, når vi driver med anleggsvirksomhet, prøve å redusere endringer i naturlig hydrologi. Det er sånn at for å bevare de naturlige områdene, så må vi den naturlige vannflåen. Også er det sånn at når du lager et nytt anlegg, så bør du også planlegge hvordan du skal tilbakeføre til naturtilstand, sånn som det står i konsesjonene, hvis anleggene skal opphøre. Da kan du redusere eventuelle kostnader ved tilbakeføring når det skal tilbake. Ja. Også er det med visuell plassering i terrenget, og så man tenker litt på hvordan de her veiene som blir laget i terrenget blir påvirket ferdsel og forstyrrelser av for eksempel rein og fugl, og sårbare fugl. På rein så vet vi at det er med å sikre beiteområder og trekkveier for rein er viktig. Så er det en ting som ikke så mange som tenker på, men når du har en myr eller et våtmarksområde, så er det mye karbon som er bundet der. Hvis du drenerer dem, gjør det tørt, så kommer det mye klimagasser opp i lufta, og det kan redusere. Altså da får du mindre effekt av hvis du ser på fornybar som et klimatiltak. Kraftledninger, det er ikke sikkert så mange som vet det, men fugler har en tendens til å kollidere med kraftlinjer. Det gjelder store fugler, og det gjelder for eksempel orrefugler og rype. Her er bildet av en sangsvane som har kollidert med en kraftlinje. Dette er det distribusjonsnettet som er viktigst. Der har vi nå et prosjekt sammen med Statnett for å sjekke om det går an å merke de linjene sånn at fuglene ser dem. Og dermed når de ser dem, så vil de unngå linjene. For å finne ut om det her funket, så bruker vi en fugleradar for å se på faktiske fluktveier. Da finner vi ut hvilke nytter de merker linjene. Og det som er alt forklart er at hvis du skal merke linjene, så må du gjøre det, for du setter dem opp. Så det burde vært gjort nå når man lager nye kraftverk. Så har jeg en slide på havvind. Havvind er jo i utgangspunktet lurt. Men så er det sånn at fugler, de trekker og bruker havområdene, og de trekker kanskje i rotorhøyde.
Så det er viktig å kartlegge hvor de fuglene, hvilke områder de bruker og hvor de trekker. Det vet vi veldig lite om. Her er et eksempel fra et prosjekt vi hadde, der vi sjekket hvordan havsule brukte områdene. Der de farga områdene der de brukte områdene, og stjerna er kolonien til havsula. Her, i det området her så ble det jo ikke anlagt havvind, men du ser at der den svarte firkanten der er, der skulle det vært anlagt. Så det var ikke smart. Vi gjorde en lignende undersøkelse i forhold til haivind, og der fant vi ut at sjøfuglene ikke brukte det området, så det var uproblematisk for sjøfugler. Så det, nå, hvis vi setter i gang en storstilt plan for havvindutbygging, så må vi ta hensyn til det og kartlegge hvor det faktisk finnes. Altså, vi kan ikke komme etterpå og gjøre det. Så to slider til slutt. Miljøløsning av vindkraft, forskningsbehov. Det er jo sånn at innenfor natur så mangler det en god del kunnskap om hvordan vi kan gjøre tiltak for å redusere effekter. Så hovedpoenget er å unngå de mest konflikte områdene, som i utgangspunktet er nasjonal ramme for vindkraft, men som du kan ha innsigelse på hvis du har mer kunnskap. Vi må vite mer om hvordan faktisk rein og fugler trekker, hvilke områder er det viktig at de kommer forbi eller bruker, sånn at vi ikke båndlegger dem. Det samme gjelder for havvind. Og så der vi har vedtatt utbyggingen, så må vi prøve å gjøre de negative utvirkningene minst mulig. Og når man skal bygge ut, så er det billigst og best å tenke på å gjøre tiltakene før selve byggingen gjør. For hvis du skal reparere mens kraftanleggene står der, eller etterpå, så blir det ganske dyrt, eller veldig dyrt. Så hovedbudskapet mitt er at det finnes løsninger for å redusere negative effekter. Vi må bare ta det i bruk og forske mer på det. Så til slutt. Altså, vi må ta en avveining i forhold til naturmangfoldet, altså her visualisert med arealinngrep, i forhold til økt fornybar produksjon. Så vi vet at arealkrevende ikke-fossil energi må utvikles bærekraftig. Der er både veier og selve plassering av turbinene viktig. Og så må vi passe på at vi ikke drenerer eller bruker våtmark, sånn som fører til en økt utslipp av klimagasser. Det har vært forferdelig dumt. Da går argumentet i null. Så altså, FNs bærekraftmål foredrer at vi må ta mange avveininger og ta en helhetlig vurdering av det her før utbyggingen gjøres. Takk. Tusen takk. Et innlegg som understreker behov for kunnskap og forskning, definitivt. Mm. Så bruk hjemmesidene til Nina. Der er det mye god kunnskap, og det kommer mer hele tiden. Yes. Så tusen takk. Ja.